stor glede å ha nestkommanderende i det offisielle Noreg med oss, stortingspresident Olemic Thommessen. Og nå vil han avduke bøkta. Fylkesmann, ordfører, medlemmer av Lions Club på Sola, kjære alle sammen. Dere er ikke 3000, men jeg synes det er overraskende hvor mange det er. Når jeg så hvor mange som var ute på sykkeltur i dag, jeg har nemlig sett store mengder av syklister passere, så jeg skjønner at Sola er et sted hvor mye skjer. I alle fall, vi som er samlet her, vi er samlet om en begivenhet, for i dag settes det varige spor etter oss. Bautasteiner er formidlere mellom fortid og nåtid. Og bautaen her skal stå som en budbærer til kommende generasjoner. Den står støtt i landskapet, og den minner oss om historiske mennesker og begivenheter som fant sted akkurat her. Når vi forteller vår historie, legger vi ofte vekten på de minnene, erfaringene og skikkelsene som best passer i vårt eget selvbilde. På mange måter holder vi oss med de minnene og historiske heltene vi trenger for å skape eller opprettholde vår egen identitet. Da bautaen av Erling Skjalgsson ble avduket av kong Haakon den 7. for mer enn 80 år siden, skjedde det etter en 100-årig periode av nasjonsbygging. I løpet av 1800-tallet var en nasjonal identitet utformet, og det norske folk hadde kulturelt og politisk funnet sin plass i verden. I den nasjonsbyggingen var det sterke menn som sto i sentrum. Verdiene som ble hyllet var mot, styrke og krigsbragder. Det var sverdets helter som skulle vise vei i gjenreisning av nasjonens tapte stolthet. Da Norges første selvstendige konge på mer enn 400 år skulle avduke en bauta her, var det en selvfølge at bautaen var til minne om en av sagatidens mektige menn. En mann med stor politisk makt, og som kjempet og falt ved sverd. Når Astrid Tryggesdatter i dag får sin bauta ved siden av ektemannen Erling Skjalgsson, sier det ikke bare noe om hennes betydning som historisk skikkelse. Det sier også noe om dem som har valgt å reise bautaen over henne. Lenge, ja svært lenge, sto kvinner i skyggen av menn når historien skulle fortelles, eller bautaer reises. Rett og slett fordi kvinner ikke like ofte hadde markert seg på de områdene som ble verdsatt av datidens historiefortellere. Fordi våre historiefortellinger gjenspeiler de verdiene menneskene er mest opptatt av i sin egen tid, har alltid store deler av fortiden havnet i historiens blindsoner. Halve menneskeheten befant seg lenge i en av de blindsonene. Slik er det heldigvis ikke lenger. Vi har nettopp hørt om de mange gode grunnene for å løfte Astrid Tryggvestatter frem fra glemselen og reise et minne om henne her ved ektemannens side. Vi vet alle nå at det var mer ved henne enn at hun var sin brors søster og mor til sin manns barn. Vi har hørt om en kvinne med kraft i seg selv, som bidro til å forme sin samtid og satte spor etter seg i ettertiden. Når vi i vår tid skal forsøke å forstå fortiden som en del av det som har skapt det samfunnet vi lever i, og den kulturen som bærer det, er det ikke lenger nok med de kjempende og alltid synlige store menn. Vi har behov for alle samfunnslag, og vi har behov for begge kjønn. Vi har behov for kvinner som Astrid Tryggvestatter. En ting har bautasteiner felles gjennom århundrene.
Inskripsjonene på dem hyller ikke bare et viktig historisk menneske. De forteller samtidig i ettertiden om hvem som har reist bautaen, og blir på den måten et minne om dem begge. Astrid Bautaen er ikke noe unntak. Lions Club på Sola fortjener både takk og oppmerksomhet for det initiativet og den innsatsen som har gjort denne bautaen mulig. I anledning av deres 50-årsjubileum har dere gitt lokalsamfunnet her en varig gave til opplysning, ettertanke og fellesskap. Og det gratulerer jeg med. Bautaen om Astrid Trygvesdatter vil gjennom generasjoner komme til å stå som et monument over en viktig og bemerkelsesverdig kvinne i vår historie. Som et bilde på vår egen samtids forhold til fortiden, og som et varig vitnesbyrd om Lions Clubs Solas virke for samfunnet og hele den frivillige innsatsen som de ved denne anledningen representerer. Det er derfor en glede og en stor ære for meg å få lov til å avduke bautaen over Astrid Trygvesdatter.